du med masken her? Vi setter ikke på den. Da må vi klare med den. Hva gjør jeg med de gamle filterne, de som er brukt opp, eller? Regnes som spesialavfall, så de tar jeg med å få levert på riktig plass. Ok, da kommer jeg opp med det her til deg. Ja. Greit. Okay.